Vidar Magnussen, hjertelig velkommen til dette usedvanlig kaotiske programmet. Jeg liker hvordan energien skal bare forandre seg litt nå. Vi hadde egentlig masse spørsmål, vi tror vi bare rekker ett. Ja, men ta. Nei, vi gjør ikke det, så. Du skuffet for at polakken datt? Ja, jeg litt skuffet. Jeg tenker liksom det kunne blitt et helt optimalt intervju. Ja. Men. Nei, men godt jobbet av deg. Vi tilbake, og utrolig glad for at du her. Tusen takk. Tusen Thank you, please. Hvordan det? Hva driver du med? Du, jeg holder på med litt sånn forskjellig for tiden. Ja. Du ikke på underholdningsavdelingen? Nei. Har du fått fyken? Ja. Nei. Nei. Hadde ikke du sagt hvis du hadde fått det? Nei, Nei. Det hadde jeg faktisk ikke sagt. Nei. Og jeg holder på med litt sånn hemmelige prosjekter. Det sier man, sant? Og det sier man jo alltid når man ja. Jeg hadde litt sånn polsk situasjon, jeg, litt mye trafikkork, litt dårlig arbeidsflyt. Ja. Så jeg skulle hatt en Videk, jeg også. Det finns Videk. Altså, jeg har utelukkende positiv erfaring med å få seg en Videk, rett og slett. Men ja, hva gjør du på? Du har barn også, du? Barn, tre barn. Er ikke det nok da? Det er nok. Fyller du dagene? Absolutt nok. Hvilken alder? 0-2-6. Åh, midt i blinken. Deilig, veldig deilig. Ja. Veldig rolig og greit. Ja, ja. Går av seg selv. Alt går. Han toåringen hjelper, han nullåringen. Ja, ja, ja. Ja. Med de viktigste tingene. Men for du bor i Oslo. Jeg bor i Oslo. Du hadde sagt en gang før, fordi at du flyttet fra Bergen, og, ja. Men at du ikke var en, hva var det du sa, du var en, ikke så godt kalibrert bergenser. Stemmer. Hva mener du med det? Nei, altså jeg flyttet jo fra Bergen, jeg jobbet her på teater, og så, jeg er litt sånn fislet av meg. Hvis du hører, så er stemmen her oppe ganske ofte. Familien er lys. Ja, han er lys, og han vet ikke helt hvor han er. Og samme kjente på det, så jeg følte ikke jeg rommet bergenseren helt. Den, liksom den der klassiske stereotypen med brautende... Ja, du har sånn, altså skuespillere, da så har du Bjarte Hjelmland som gjelder sånn, hei, hvordan går det her? Det går bra, det er fint. Ja. Og det funker veldig bra. Ja, ja. Det var ikke noe jeg klarte å fylle. Og så når du nærmer deg de siste 10 årene, så har du Helge Jordahl, så er bare sånn, gammagallumomallene! Og det funker jo, for det selger masse billetter, men jeg visste ikke om jeg kom til rommet det. Så folk skjønner ikke at du egentlig er bergenser, da? Så, nei, de gjorde ikke det. Eller, jeg hadde en liten episode nå, faktisk for 2 uker siden, så var jeg ute og luftet min sønn, 2-åringen. I bånd. Så han får litt luft. I bånd. Jeg hadde han i bånd, men så kom det en fyr med en hund, og han hadde ikke han i bånd. Og hunden kom bort og begynte å sleike på sønnen min, og spiste smoothieen hennes. Nei. Og da gikk jeg fra sånn, enskild, nei, du, hva er det? Jeg må bunn. Hva faen er det, mamma? Helvende, hva faen? Det gikk alt for mye. Det er jo en sånn, slags Gollum-karakter som blir liksom Helge Jordahl når noen... Jeg har bare toppen og bunn. Når noen kødder med ungen dine, da blir du Helge Jordahl. Da blir jeg Helge Jordahl. Men var ikke det der deilig? Det var sykt deilig. Det var det. Det var veldig deilig. Et av de deiligste øyeblikkene jeg har hatt. Når en hund slikket på din sønn? Ja, det var det som var deilig. Jeg er bare bergenser, for jeg hadde et øyeblikk... Nei, en liten periode i livet hadde jeg et sånn partokort på Brann stadion. Ja. Og da gikk jeg inn på Brann stadion, driter vi i fotball. Og så var jeg sånn, kom an nå! Er dere ferdig med det dumme som feiler deg? Ja, ja, ja. Og så når jeg var kommet ut av Brann stadion, så bare, hva i helvete var det for noe? Ja. Hva var det vitsen med? Jeg er akkurat det samme med Liverpool. Jeg reiser til Liverpool og ser Liverpool. Kikker på Bergen. Jeg bare, og så ut igjen. Ja. Fantastisk. Du, nå er det sånn at du har jo, du er utdannet i London. Ja, ja, det. I motsetning til hva vi er. Ja, ja, ja. Ingen utdannelse. Og du har til og med fått, sånn headerpris og sånne ting. Ja. Hva liker du best? Driver du en sånn ordentlig skuespilleri eller komi? Jeg tror jeg lander meg mot header, men jeg er jo bare fjasefjolle fisegutt. Ja, fjasefjolle fisegutt. Men jeg går rundt med den og bruker men god, den. Men det er jo bare å ha den. Ja, tyngde. Der, liksom. Ja. Er det den du skryter av? Av de to prisene? Ja. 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 Men vi er nemlig veldig glad for at du driver med fjas og tull og fanter også. Fordi at du var med Kalle ut på tokt og lagde innslag, stemmer ikke det? Det stemmer. Ja. Og vi kan jo få Kalle inn til å forklare litt mer om hva dere gjorde. Kalle! Kalle! Ja, hva er det, Bård? Hei! Hva var det du lagde innslag med Vidar om? Altså, jeg tok med Vidar på et kjøpesenter for å sjekke hvor lenge vi klarte å jobbe i forskjellige butikker før vi ble på en måte stoppet. Altså, du går inn i en butikk, du begynner å utføre arbeidsoppgaver, og så ser du hvor lang tid det tar før du blir jaget vekk. Filmet dere, eller? Det vet jeg faktisk ikke, Vegard. Så du noen kamera der, Vidar? Nei, var ikke det skjult kamera? Jo, det er det som er litt stress med skjult kamera. Man vet aldri om man blir filmet, eller om man...
bare går rundt og oppfører seg som en idiot, helt alene. Ja. Det gjorde dere sikkert uansett. Men det kan vi få avklart her og nå om det blir filmet eller ikke, for vi skal i hvert fall, står det i mine papirer, se på et innslag som heter Vidar og Kalle med «Jobber du her?»